har trent og lest ei bok. Vi finner å se på oss som passer klok. Men på skjermen det står han Nils Gunnar Li. Sett alt på vent, for jeg har ikke tid. Nils Gunnar Li, drept tida mi. En kompis fra ungdomsskolen, han drev med business og tjente en million. Jeg halvveis i livet, halvveis og lei. Skal få til noe snart etter Hoem.